vet hvem som la ut bomben, og likevel så kan vi ikke gjøre noe. Vi venter på at de skal vende våpen mot oss og ta ladegrep. Først da kan vi skyte. I det bitte lille sekundet der utkjemper vi vår krig, og det helt spesielt for Norge. Vi ikke her for å drepe. Nei, vi her for å dø.